I Norge har vi ekstrem natur, veldig lett tilgjengelig. Helt siden jeg startet å ta bilder, har jeg sett på omgivelsene på en helt annen måte. Jeg fanger en situasjon, eller et landskap, og får muligheten til å lage min unike presentasjon av det. Det er noe med det å se virkeligheten gjennom et kamera. Men også det å være på rett sted til rett tid. Hei! Velkommen til mitt foredrag. Jeg tenkte det skulle være sånn 15-20 stykker her, kanskje. Men det er jo helt rått at det er så mange. Takk. Her har dere meg. Kjempebli. Fordi jeg må bære rundt på en haug med kamerautstyr. Som det kreves for å ta bilder med blitz. Det krever litt ekstra. Kanskje ikke alltid her oppe, men fysisk. For det mye å bære rundt på. Gjerne en 20-25 kilo. Om det opp på et fjell, eller om det opp på... eller rundt på bukta i Lofoten for å ta nordlysbilder. Når jeg tar bilder med blitz, så jeg ute etter å skape en slags wow-effekt. Kanskje ikke helt lik virkeligheten. Kanskje litt mindre lik virkeligheten enn det som mange andre gjør. Men deretter da for å skape den wow-effekten. For meg er det viktig å kanskje sitte igjen med 4-5 gode bilder etter en dag ute med foto, i stedet for å ha kanskje en 35-40. Heller den wow-effekten enn den journalistiske delen av det. For meg er det ikke så viktig å fortelle historier på den måten. Forteller heller historien gjennom akkurat det bildet som ble tatt på måten som det er. Så hvorfor bruker jeg blitz? Hvorfor bruker andre blitz? Jeg bruker blitz for å fremheve objektet mitt i bildene. For å lyssette det objektet jeg vil at øynene skal se på når publikum ser på bildene mine. Sånn som det bildet her av Ryan Sheckler fra X Games for et par år siden i Oslo. Jeg har fulgt Ryan i mange år. Life of Ryan er kanskje en av verdens mest kjente skateboardere. Jeg fikk muligheten til å ta bilder av Ryan under X Games når jeg var i Oslo for jeg tipper det kanskje 3 år siden, første gangen. Som dere ser her så har jeg lyset Ryan med blitz. Grunnen til at jeg har gjort det er for å få han til å poppe mer fra bakgrunnen. At han skal tre litt fram fra den ellers litt rotet til bakgrunnen baki der. Det var en kul opplevelse. Ryan skulle skate X Games. Jeg fikk muligheten til å ha en session med han. Han øvet på triksene sine, mens jeg øvet på bildene mine. Han kom bort til meg og så på bildene etterpå, og var ikke så fornøyd med hvordan han så ut, så vi gjorde det et par ganger til. Og sammen så klarte vi å få et sykt kul bilde. Sammen med det bildet her, kanskje ikke så nærme virkeligheten av hvordan det så ut når han kom nedover der. Men den igjen å få han til å poppe fra bakgrunnen. Få han til å lyse i bildet. Det var målet mitt med å bruke blitzbanen på det som skjedde der. Samme Mick Fanning i Lofoten for et par år siden. Her står det blitzer på steinene som lyser opp Mick når han surfer. Får han til å poppe mer fra solnedgangen bak og fjellene. For å bestemme hvor øynene dere skal se når dere ser på det bildet her. Samme Odd Roar når han kjører wakeboard og flyr 3-4 meter over bølgene bak en båt. En annen måte å bruke blitz på er når det er for mørkt til å ta bilder uten blitz.
hade säkert fått det till, men jag syns det ser kulare om man brukar blitz på det bilder. Lite annan måte att sätta en blitz föran en blitz bak för att lägga lite spill i bilden och lysa upp objektet från den vinkeln som kameran står på. Samma det här. Det här är Torgeir Bergrem i skogen i Vili. En blitz bak. För att lägga lite kontrast i bilden. Jonas Sten på Folgefonna, samma grej. Lys föran, lys bak. Så hur ser det egentligen ut när man kommer på location för att ta bilder av action sport? Hur ser det ut utan blitz? Och hur ser det ut med blitz? Det är inte säkert det är så många som tänker över hur det egentligen ser ut när man kommer dit. Här ser det Brage fly över en väg eller över en bil i Oslomarka utan blitz med blitz. Du får han att trä fram och poppa från bakgrunden för att rydda upp i bilden. En annan story. Den dagen här var jag på Folgefonna, en isbre rätt vid Bergen eller 2 timmar från Bergen. Vi skulle egentligen upp och ta bilder av snowboardlandslaget på topp på isbren i solnedgangen. Inte så mycket solnedgang den dagen där. Så kanske inte en meter föran oss på bren och väret och sikten var inte bra nog för att hoppa. På väg ned från bren så kör vi förbi det vattnet och tänker att kanske det kan vara nog. Kanske vi kan få ett bild här som är lite utanom det vi egentligen hade planen att göra. Gutta tar på sig snowboard och börjar att ta fart. Kör över vattnet och det funkar bra. Men jag finner vinkeln min. Bestämt mig för att gå för den vinkeln där. Och så tar gutta fart och kör över ett par gånger. Jag bommar. Det tar lite tid att få tag i det man vill. Men så har man funnit en kemi mellan atleta och eller körarna och fotografen. Så klaffar det gott. Så Måns kör över vattnet. Så får vi till det här, som igen blir till det här. Så för att komma från location som ser sån ut, till att ända upp med det här, så var måtte vi se oss ganska förnöjda. Samma location. Lite tört och tåkte. Prövar oss med lite blitz. Ändrar upp sån. Så det var 2 oväntade bilder från en ellers ganska grå dag. Det här är en location ute på Trandum, en gammal skytebane för tanks som jag har lust att ta bilder på i många år. Men jag har aldrig skönt hur vi skulle få gjort det så att det ser bra ut. Jag bestämde mig för att göra det med en snowboarder jag känner som heter Danny Larsen som är väldigt god på ett tricks. Men jag tänkte att jag kanske kunde vara fotogent på den location här. Så vi möter upp och Danny känner inte helt vad vi ska. Och det känner jag gott. Jag börjar att leka lite med blitz. Lysa upp lite forskjelliga grejer. Danny kör snowboard. Gör det han är bäst på som jag visste han var god på. Kommer hem och sätter samman en bild och ändrar upp med det här. Kanske lika så kanske inte helt i tråd med verkligheten men fick det vara ute efter. Sån såg det ut för 5 år sedan i Holmenkollen när vi skulle köra snowboard. Sån såg det ut i 1/10 sekund. Vi var på en träningscamp med Red Bull för ett par år sedan för OL och på Dombås. Så där såg det ut när Marcus Kleveland skulle ta fart in på hoppet upp i backen i Dombås. Och så här såg det ut när han var mitt i 360 sin. Det føler jag klarar att uppnå det jag vill med den blitzen. Att du gör bilden mer spännande än det det egentligen är i verkligheten. Och det hela tiden det jag tänker på när jag drar fram blitzen för att ta bilder av actionsport. Att jag ska få den wow-effekten. Det ska se lite uäkt ut.
Jeg vet ikke om dere ser det, men det her på Tenerife for en uke siden. Det her på Tenerife for en uke siden med Blitz. Så man lager de bildene man vil, setter opp lyset så man får det til akkurat som man vil. Nå det bare å finne fram notatblokka og spisse ørene litt, for nå kommer det litt tørr teori. Ikke like tørr som Aril sin, men nei da. Ok, hvordan tenker jeg? Hvordan setter jeg opp blitsene mine? Hvorfor setter jeg blitsen min der og ikke der? Hvorfor har jeg den på fullt og ikke den på fullt? Hva skjer når vi setter lyset på de forskjellige stedene rundt objektet vi tar bildet av? Skal jeg prøve å forklare det her kort. Nå kommer den tørre delen av det foredraget her. Det sånn med blitz, at hvis du lyser et objekt, og bakgrunnen bak lys, så popper ikke objektet på samme måte som hvis bakgrunnen bak mørk. Sånn det egentlig med alt naturlig lys og alt. Du kan ha den samme eksponeringen på et objekt, men så lenge bakgrunnen bak mørkere, så vil objektet se lysere ut. Tegner en enkel firkant med samme eksponering som beveger rundt i det bildet her. Objektet vårt ser mørkere ut. Objektet vårt ser lysere ut. Samme eksponeringen. Det bare klippt ut. Sånn her funker det med blitz. Vil du at objektet skal poppe fra et bilde, så få det til å se lysere ut enn bakgrunn. Dette en Elinkron-blitz som lyser mot en vegg, som jeg tegnet av Photoshop i går, når jeg lagde det foredraget her. Veggen bak har får blitz på seg med en styrke på cirka blender 1,8. Den vil være konstant. Det vil ikke være noe sterkere lys på den veggen noen gang. Midt i den blitzlyset her, så putter vi et objekt. Objektet står nå på et punkt som tilsier en blitzstyrke på 2,8. Da stiller vi blenderen på kameraet vårt til 2,8. Veggen har fortsatt blitzstyrke på 1,8. Flytter vi kula dit, så må jeg stille blenderen til 5,6. Fordi objektet blir lysere jo nærmere blitzen det kommer. Og siden jeg stiller den til 5,6, og bakgrunnen fortsatt har en blitzstyrke på 1,8, så vil bakgrunnen bli mørkere. Og så kan vi fortsette helt opp til blender 8. Jo nærmere objektet du setter blitzen, jo mer lys blir det på objektet i forhold til bakgrunnen. Det noe å tenke på når man er ute og tar bilder, og man ikke helt får det objektet til å poppe som man vil. Enda nærmere, enda lysere, enda mørkere bak. Sånn her tenker jeg når jeg ute og tar bilder. Med blitz. Objektet mitt en sylinder som lyser wrap rundt. Setter du to lamper rett foran meg nå, sånn her, så vil du få et ganske nøytralt lys. Men ikke så markert svart skille i midten. Setter du det lenger ut, så vil du få en kontrast i midten. Du vil få mer kontrast i bildet ditt. Hva endrer lyssettingen? Setter du det bak, så vil du heller tegne en slags siluett rundt objektet ditt. Setter du blitsene nærmere, eller setter de opp, så ikke det har noe effekt på bakgrunnen, vil bakgrunnen bli mørkere. Gjør det enda mer, vil det bli enda mørkere. Og sånn får du det til å poppe mer, og sånn tenker jeg når jeg ute. Setter blitsen nærmere i forhold til bakgrunnen, får du det til å poppe mer. Flere eksempler på lys jeg bruker. Fra siden. Dette kanskje den jeg bruker mest når jeg er ute og skyter action-sport. Vi lyser opp objektet forfra, så vi får lys på det fra den vinkelen vi står. Vi setter opp et lys bak for å treffe objektet bakfra og lage spill og kontrast i bildet. Noen eksempler på hvordan lys er brukt på forskjellige bilder. Det type lyset her brukt på det bildet her av Markus Kleveland, og han flyr 15 meter over en snøhev på Dombås. En blitz ned til høyre og en blitz ned til venstre. Du ser det lager et spill på Markus oppe i lufta. Litt skygger, litt lys. Lys etter hver sin del av objektet, uten at det blir for mørkt.
Det også brukt her. En, men her brukt en nede til venstre I bildet, og en bak til venstre I bildet. For å lage spillet, for å lyse opp snøen, og for å lyse opp objektet forfra. Når Gard skater på snøen I Frognerparken, så bruker jeg samme lys. En til, venstre, en til høyre, og en bak til høyre. Det greit å forstå? Smidt. Da det bare å komme dere ut og ta alle jobbene mine, for nå kan dere... Ja. Når Johan flyr rundt I Frognerparken på den måten her, så det en blitz til venstre som dere ser treffer snøhaven, og en blitz som dere ser ganske tydelig midt I bildet som bak. Der en måte å lyssette bilder på som gir den effekten som jeg viste dere nå. Jeg bruker den ofte når det snø inne I bildet for å lage, lage en slags spill I snøen. Tyril på Dombås, samme grad. Et forfra, et bak. Den her jeg brukt på det bildet her. To blitzer til venstre. Det holder det. Her på Mick Fanning I Lofoten. En blitz på stranda til høyre bilde, som lyser han opp og får han til poppe fra bakgrunnen. Ryan Sheckler I Oslo. Fikk det lyset her på seg. Bakfra. Her det kun en blitz, og den står bak snøføyka. Jonas Sten på fona. En blitz bak. Det ikke alltid man trenger å overtenke det med blitz. Her det kun en blitz, så det mer enn nok. Så ikke, ikke tenk at det 10 blitzer I et bilde kan gjøre bildet bedre. Det blir mindre kontraster og mindre skygger. Som Aril snakket litt om før... Før meg det finnes forskjellige måter å fryse et objekt på med blitz. Du kan enten gjøre det med lukkertiden, eller du kan gjøre det med lyset, altså blitzen. Ved å gjøre det med lukkertiden, så bruker du high speed sync. Det relativt nytt, og jeg ikke så godt kjent med det før de to siste årene etter at jeg fikk de blitzene fra Elinkrom. Og det har hjulpet meg veldig. Det lyst, så funker high speed sync veldig bra. Du kan pushe lukkeren opp til kanskje ja, helt opp til 4000, 6000, 8000, det har ingenting å si. Og bildet blir fryst. Som vi gjorde det før high speed kom, var at vi frøste med blitzen. Vi måtte pumpe ut så mye blitz som overhovedet mulig, for at styrken på blitzen skulle bli sterk nok til å fryse bevegelsen I bildet, kun ved lys. Det er så enkelt at når du gikk på ungdomsskolen og dansa, og du så et strobelys, så gikk alt I sånn hakkete greier. Sånn funker det når det fryser lys også. Det et helt mørkt rom med ett blink, så det kun det som blir lyst opp I den tusendelen av en sekund kamera fanger opp. Så hvis blitzlyset raskt nok, så fryser du action. På den siste måten som jeg forklarte om nå, så har jeg brukt på et par forskjellige bilder. På det bildet her, så hadde vi 8 sekunder lukker. Og hvordan I all verden klarer man å fryse bevegelse med 8 sekunder lukker? Det gjør du med blitz. Du åpner lukkeren, venter på at det som skal skje, skal skje, og fryser det ved å fyre av blitzen. Det ikke alle som har tenkt på å gjøre det på den måten her, men når du først gjør det, så det ikke så forbannet vanskelig. Det omtrent det samme som å trykke på kameraet ditt. Det bare det å skjønne hvordan de gjør det greiene her. Det også gjort på det bildet her. Samme konsept. 15 sekunder lukker. Det som helt sykt I det bildet her, at det var egentlig helt bekmørkt. Hoppet der 25 meter fra hopp til landing, og det eneste han med skia på beina hadde på for å se, for at det skulle lyse, var en hodelykt. Du ser stripa etter hodelykta. Han hadde den foran på huet, han snurrer 360 grader rundt seg selv, så du ser bare den stripa når han har hodet vendt mot kamera. Sikkert et 30 meter langt hopp med kun en hodelykt som lys.
Så det ikke kun fotograferne sin ære at man får det ekstreme bildet man får. Man må jobbe med ekstreme folk også. Det hjelper å kunne det du driver med når du gjør det. Det her en gammel mann fra Jessheim. Han 50 år. Og har turnet masse mann. Jeg har tatt en del bilder med han også. Han ekstremt fotogen til å være 50 år gammel. Det ikke alle 50-åringer som ser sånn ut. Det her fryst med blitz. Det mørkt i rommet. Lukkeren sikkert 1,60. Men det fortsatt helt skarpt. Det var tre eksempler på bilder fryst med blitz. Det her fryst med lukkertid. For at du skal fryse ting med blitz, så må objektet du lyser opp være mye lysere enn bakgrunnen bak. Det hadde aldri funket her, du ville fått motion blur i bildet ditt. Her det sikkert 2000 lukker. Og det som Aril sa i stad, hvis du tar bildet av den samme tingen med 500, eller samme bakgrunnen med 500 lukker, og 2000 lukker, så vil 2000 bli mørkere. Men blitzen fortsatt like sterk. Og det også en måte å skille objektet fra bakgrunnen. Høyere lukker, samme lys, mørkere bakgrunn, popper mer. Samme her, Øystein Bråten på Folkefonda. Fryst med lukker. Felix på Folkefonda, lyst med lukker. Kunne sikkert funket å fryst det her med lyset, men det funket bra med lukker. Sorry for det greiene her også, men den litt løs, den der pinnen her. Det her, i Portugal, fryst med lukker. Lukker. Ok, nå skal jeg fortelle en historie fra et av de bildene jeg mest stolt av å ha tatt. Et bilde vi har fryst med blitz. Først skal jeg vise en liten bakomfilm fra prosjektet vi gjorde. I don't think I'm well. I can go anywhere in the world. Board shorts, whatever, but no, I come here. It's cold, it's windy, north of the sun. We went to Lofoten in northern Norway with the idea to capture a unique photo. We were super lucky to get one of the best surfers in the world, Mick Fanning, join us. The shoot itself was it was tricky. We had Mats. He actually swam out into the water. He had a headlamp on himself, but then he had a flash as well that he was swimming with, which was connected to the guys on the beach. And then Emil, who was taking the photo, he had a few different flashes set up on the beach. It was tricky. We sat up for two nights in a row, just waiting for the lights to come, being on standby, ready to go. The second night we had waves, but they were slow. The lights came at midnight. You could imagine half asleep, jumping in a wetsuit and then running out. Way to actually be able to see and surf, and then also the photographers on the beach being able to see me and take the photo was just, it was, there was a whole lot of elements and it was definitely tricky. When I first came in I thought we had nothing and I was pretty bummed, but there was definitely some there that, it's pretty amazing what boys can capture. Takk, takk. Hvor var den blitzen som stod helt? Hvem, altså, hvordan kunne den stå ut i vannet? En den blitzen som liksom lyste mot oss, og så kunne jeg, hvor stod den her?
Det lyset som jeg så, du så baki der, det vet jeg ikke hva var. Jeg tror det kanskje var lyset fra kirka som er baki der. Ja, fordi det jeg tror det 40.000 ISO på den filmen der. Så man ser egentlig veldig mye bedre hva som skjedde egentlig på den filmen enn hva man egentlig gjør når man står på land. Men det var det altså. Ja. Men han, det skal jeg forklare nå. Men takk for spørsmålet. Det der et bilde jeg har tenkt på å ta veldig, veldig lenge. Det ikke bare å stikke til Lofoten og ta et sånt bilde, fordi det så mye som å klaffe i samme øyeblikk. Og du vet aldri når det øyeblikket kommer. Det kan komme i morgen, det kan komme om 3 uker. Vi gjorde noe av det samme i Portugal for 5 år siden. Jeg var i Portugal for å surfe, og Mats, han som jeg tok nordlysbildet med, han var i Portugal for å ta bilder. Jeg introduserte Mats for ideen, og han var selvfølgelig med på det. Så vi bestemte oss for å gjøre det den kvelden det var best solnedgang, og det var den kvelden der. Men det så sykt mye man ikke klarer å skjønne på forhånd at kan gå galt når du skal ta et sånt bilde. Det ikke bare å stikke ned på stranda og hoppe ut i vannet og ta et bilde, og så det ferdig med det. Det dukker opp så ekstremt mange uventa utfordringer. Du dealer med vann og bølger. I vannet det masse strøm. Jeg hadde aldri tenkt at det skulle være masse strøm i vannet. Når jeg surfer så vet jeg det jo. Men når man ligger i vannet, så forsvant Mats ut av posisjonen sin hele tiden og måtte bli tauet tilbake av surferne etter jeg hadde surfet. Radiosignaler. Vann og luft har forskjellig masse. Frekvensen blir ikke lik. Radiosignaler funker ikke gjennom vann og luft. Det hadde jeg aldri tenkt på. Det fant jeg ut når jeg kom hjem. Så det ble ikke akkurat sånn vi hadde tenkt. Og det var sykt bra vi fikk gjort det prosjektet her før vi skulle til Lofoten og gjøre det andre prosjektet. Det var mye lærdom i akkurat det bildet der, som sikkert var helt avgjørende for å klare det vi klarte i Lofoten. Etter vi har tatt det bildet her, så tenkte vi vi må gjøre noe mer spektakulært ut av det. Kan vi ikke prøve å gjøre det under nordlys? For å gjøre det her under nordlys, så må du ha nordlys. Du må ha klar himmel. Du må ha masse bølger. Og du må ha verdens beste surfer for å surfe de bølgene. Vi bestemte oss for å få med Red Bull på laget for å gjøre det greiene her. Hvordan tror du det å komme til Red Bull og forklare «Nei, vi skal bare til Lofoten, vi under nordlys, og ta med verdens beste surfer, og så stikker vi opp dit, og så fikser vi det greiene her. Det bare nordlys og bølger og fint vær, og 300.000-400.000 man trenger for å være der i 3 uker». De hadde trua på at det skulle gå, så de sa at vi kunne få gå på prosjektet. Til vår store begeistring. Så vi dro til Lofoten i november for 2 år siden. Vi hadde testet Blitz når det kom til vann før. Vi hadde gjort i Portugal, vi hadde gjort i Oslo. Vi hadde nytt utstyr, vi hadde nytt vannhus til Blitzen. Det var mye nytt. Vi kom til Lofoten og begynte å teste utstyret. For det ikke sånn at du bare kan hoppe ut i vann og så funker det greiene her. Jeg har tenkt på 100 forskjellige scenarier som kunne gå galt. Men det var et par 100 til som jeg ikke hadde tenkt på. Vi begynte å teste Blitzen. Mats ut i vannet. Bra, det funker. Litt lengre ut, det funker. Der plankkjøring, det funker jo dritbra. Funker ikke. Funker ikke. Funker ikke. Blitzen går ikke av. Blitzen går ikke av. Det funker ikke. Funker fortsatt ikke. 150 bilder, ikke en eneste blitz. Og jeg begynner å skrike til Mats at han skal komme inn, og han hører ikke en dritt, fordi det bølger, og det helt kaos. Så bytta vi ut våttrakta til Mats med gummistøvler, og så sendte jeg Mats bort over en grusvei i Lofoten for å sjekke det greiene her. 30 meter bort, det funker. Herlig. Nå vi inne på noe. Funker ikke. Funker ikke.
Funker. Yes. Da vi på vei. Nå skjønner du to ganger på rad av 50 forsøk. Funker ikke. Funker fortsatt ikke. 200 forsøk. Funker ikke. Måtte begynne å tenke på det bildet her på en helt annen måte. Alt vi hadde tenkt, eller jeg hadde tenkt, det virket ikke. Med alle momentene som var foran og imellom, og vann og vannhus, og vi prøvde med Pocket Wizard, vi prøvde med Ellenkrom-sendere, vi prøvde med gamle Ellenkrom-sendere, ingenting funket. Så tenkte jeg at man kan trigge Blitz på flere måter. Man kan trigge det med radiosender, og man kan trigge det med slave. Jeg satte opp, tenkte jeg kunne sette opp en blitz for å trigge den blitzen Mats hadde i hånda med en slave. Og det funket greit. Vi satte opp blitzen utenfor det huset vi bodde i Lofoten. Og det funket. Det funket dødsbra. Blitzen var til og med så kraftig at det lyste opp hele bukta. Det var helt nydelig. Jeg trengte ikke Mats i vannet lenger. Neida, hva skal vi få være med? Blitzene funket. Satt opp blitzene på land. Og sendte Mats i vannet. Og det trigget. Og det funket. Dette er en annen natt enn den nordlysnatta. Det funker bra. De to neste dagene etter dette så var det meldt nordlys, bølger og fint vær. Vi bestemte oss for å sitte nordlysvakt, en time hver. Første natta så var det ikke noe nordlys, ikke noe bølger. Vi hadde satt opp et kamera på stativ utenfor huset, så vi kunne se om det var nordlys med lang lukketid. Ikke noe nordlys første natta. Andre natta var det make it or break it. Vi hadde vært der en halvannen uke, uten å ha fått det vi skulle. Red Bull hadde puttet inn 300-400 000 og trodd på det jeg satt og sa i møte. Så vi måtte bare levere. Den natta så hadde vi også bestemt oss for å sitte nordlysvakt. Men Mats var så jævla ivrig, så han satt sånn her ute på kamera hele den natta. Og trykka. Klokka ett på natta, så når alle lå og sov, så hører Mats, det er nordlys, det er nordlys, det er nordlys. Og alle bare, så skjer noe. Og Mats bare, det er nordlys, kom dere ut. Og alle visste hva de skulle gjøre. Mikk på med våttrakta. Jeg tok alt utstyret mitt og løp ned på steinene, satt opp det. Alle kameraene på stativ. Mats som gikk i vannet. De hadde vært sin hodelykt for at vi skulle se dem når de var der ute. For alt det her ble skutt på 1.4-blender, så det var ganske vanskelig å finne fokus. Og så ser vi hodelyktene begynner å bevege oss. Jeg står på land med kanskje en 4-5 andre. Og så hører jeg Mats begynner å skrike. Og hva er det som skjer nå? Drukner han, eller hva er det som skjer nå? Og så hadde Mats klart å miste blitzen. Så to år med planlegging og 300-400 000 i budsjett. Alle på Lofoten i 3 uker. Og bare pakke sammen og dra hjem. Men vi gjorde ikke det. Mats fant igjen blitzen. Inne på stranda. I 20 minutter senere når han hadde gått opp av vannet. Så lå den der og dyppet. Og da var det på den igjen. Ut i vannet, på med hodelykter, på med våt drakt. Ut og surfe. Vi sto på stranda der, og det var helt bekmørkt. Det er sånn når du er i syden og ser utover havet. Du ser ikke en dritt. Du ser to hodelykter. Og det er alt. Så ser du hodelyktene begynner å bevege seg. Og da vet du at det er noe som skjer. Fokusen er satt på hodelykta til Mats. For jeg visste at Mick Fanning måtte passere Mats. For at det skulle funke. 1.4-blender. Ganske vanskelig på 150 meter avstand å finne eksakt fokus. Så ser vi hodelyktene begynner å bevege seg. Jeg åpner lukkeren på kamera. Begge kameraene vi har satt opp. En vidvinkel og en 50 millimeter. Så ser jeg hodelykta til Mick tar en vending, og så trykker jeg på blitzen. Fryser action med blitz på 8 sekunders lukker. Så gjør vi det her et par ganger, og
Så sier jeg til teamsjefen for Red Bull som står ved siden av meg. Jeg ser ikke en dritt, jeg. Gjør du, eller? Ja, han så ikke en dritt, han heller. Så etter å ha tatt et par runder med foto, lukkeren hadde ikke lukket seg ennå, så vi måtte vente til bildet var tatt. Zoomer vi inn og ser, og så ser vi egentlig ingenting. Så sier jeg til Andreas igjen. Kunne du ta den blitzen litt, eller jeg ser ingenting. Kan du prøve, eller? Og så går det på rundgang på stranda der et par ganger. Og så går vi inn for å se på bildene når vi ferdig med det. Og så tror vi egentlig ikke vi har fått noen ting, som Mick sa på filmen i sted. Så åpner vi en pils, og så går vi gjennom bildene en gang til, og så finner vi det bildet her. Og da visste vi at vi hadde klart det vi dro til Lofoten for å klare. Det var det jeg ville fortelle om Blitz i dag, så takk for meg.